Er dere ferdig? Alltid så artig når jeg ser på opptakene som jeg har tatt, som jeg er hjemme og redigerer, som jeg klipper vekk en haug med hoder og folk som henter mobiler og folk som... Altså masse sånne greier jeg må klippe vekk før jeg liksom kan egentlig få... Fordi det er så mye... Det er så herlig at alle føler seg så hjemme. Dere må være bedende, fordi at, eller, ja, det er det jo, men Jesus switcha preka rett før jeg skal på. Og det er litt sånn, ja. For at jeg har jo noen sånne inntrykk av hva jeg skal snakke om før helgen kommer. Så det er liksom sånn, ok, herre, hvilken rekkefølge vil du ha det her? Skal jeg ta det nå? Skal jeg ta det på søndag? Skal jeg ta det? Det vet jeg ikke. Jeg har disse tingene liggende, de ligger og jobber i systemet, så jeg er liksom forberedt på det meste. Det må man være når man holder på det viset jeg gjør. Og godt at vi er forskjellige alle sammen, men jeg har ingen prekenmappe. Jeg har bare liksom et sted jeg går ut ifra, og så får aldri å vende tilbake eller noe sånt. Jeg vet ikke helt, det er, den hellige ånd får lov til å lede da, og det er en litt skummel måte å leve på, men det er, for meg er den eneste måten da. Jeg har prøvd å være flink predikant, og det... Nei. Og jeg tenker noen ganger på det, for jeg følger jo med, og jeg ser liksom så flinke alle de andre predikantene er. De sitter på første rad, og ja, halleluja, og amen, og ser veldig viktig ut, og jeg er liksom bare... Men ja, en får være som en er. Alle andre er opptatt. Jesus. Takk, Jesus, for denne formiddagen. Takk, Herre, for at du bruker gavene i huset. At du taler til oss. Og takk, Herre, at når vi kommer sammen, så får vi lov til å bare gi det vi har fått. Hjelp oss til å ta imot, Herre. Og ta det alvorlig, det du sier. Og ikke bare tenke, ja, det var jo fint. Men faktisk ta imot det som du gir.
Jesu navn. Jeg må bare sjekke, er lyden grei? Nei. Ja, men det er denne, kom, får du ikke høyre? Nei, men det var. Ja. Må jeg skru på en knott? Jeg må ikke røre meg og knotter, jeg har slått ut en Mac. Det er sånn. Jeg synes det er greit å sjekke det, så ikke du sitter der og irriterer deg. Prat høyre, det er noe gærent med lyden. Ja, det er sånn. Er det bedre nå? Ja, ok. Veldig, veldig, veldig bra. Ikke sant? Takk, Jesus. Se her, ja. Det er godt med disse som kan dette her. Ordne. Noe det første jeg har lyst til å dele er, jeg snakket med en som fortalte om et syn. Og det synet, det greip meg så at jeg har ikke klart å slippe det. Jeg har ikke klart, for det gjør noe med meg. Og kan du si, vitnesbyrdet om hva man har sett og hørt, det er meningen det skal røre ved deg. Og jeg hører jo mange vitnesbyrd, og de rører jo ved meg, men akkurat det her, det er sånn, jeg klarer ikke på en måte å få ristet det av meg. Jeg får det liksom ikke ut av systemet, jeg blir stadig minnet på det, så jeg har lyst til å bare begynne med å dele akkurat det med dere, og så får vi se hva den hellige ånd leder til. Ok? Og dette mennesket, hun var fra USA da, så, men det hun delte, det var noe hun selv hadde hørt da, så det er ikke sånn at jeg hadde et stort syn, eller hun hadde et stort syn, men dette her var, ekte, dette var liksom genuint, altså det var ikke noe sånn oppspinn, det var ikke bare lest i en bok liksom. Men i hvert fall, dette synet da, vedkommende som så dette synet, ble ført plutselig inn i tempelet. Altså det gammeldagse tempelet, der hvor det er forgårder og disse tingene, sant? Hvor det var kvinnenes forgård og hedningens forgård og alle disse forskjellige tingene og tangene. Hvis ikke du er kjent med Bibelens bilder på det, så er det litt vanskelig å på en måte ha en lang utlegning på det. Men det var veldig vanskelig å komme inn i det aller helligste, for det var bare spesielt utvalgte, sant? Det var kun de som var av rett slekt. Levittene, det var disse menneskene som hadde gått gjennom alle disse forskjellige fasene. Det var veldig strenge krav for i det hele tatt å komme nesten på innsida porten. Og det å komme helt inn i forgården, det var jo veldig umulig. Og det var skiller. Og det står jo det at i Kristus er skillene tatt bort. Og takk og lov for det, sier jeg at alle skiller er tatt bort. Det er ikke lenger noe hindring. Men det var ikke det jeg skulle si. Men i hvert fall så hun befinner seg da i dette tempelet, i all sin prakt og i all sin skjønnhet. Og i forgården så ser hun mennesker som hun kjenner igjen ansiktene på. Det er ledere, det er predikanter, det er kjente ansikter. Det er mennesker som tjener Gud med alt de har, med hjertet, med alt. De tilber, de brenner røkelse, de synger lovsanger, de er på knærne, de ligger på sitt ansikt, de er gjennom alle renselsesystemer, de bruker så mye kraft og energi innenfor Gud. Fordi at de elsker ham. De elsker ham, og de går i forbønner, og de står, og de tjener ham med alt de eier og har. Og hun blir jo imponert. Og alle disse her, disse utrolige. Og så blir det av ånden ført videre inn. Så hun ser dette synet da. Så hun blir ført videre inn i det aller helligste. Inne ved arken, inne der, bak forhenget, så blir hun ført inn der. Og så når hun ser, så ser hun Jesus. Og han sitter på sin utrolig vakre trone, og han lyser. Han skinner i all sin majestet, i det vakreste av det vakreste. Du ser, han er hvitt kledd, han er hellig, han bare stråler av allmakt. Der har du Faderen, Sønnen og den hellige han representert i dette rommet. Og det er så enormt, og hun blir helt slått av denne skjønnheten. Men så blir det var at det er noe mer der. Og så ser jeg ekstra etter, og det er litt vanskelig å se i all denne stråleglansen. Og når du ser, så ser jeg at det er et menneske der, som ligger med hodet i fanget til Jesus. Et vanlig menneske. Du kjenner ikke igjen, det er ikke en predikant, det er et menneske. Og etter hva jeg kunne forstå, så var det et hundkjønn, da, men det er jo ikke viktig det egentlig, sånn sett om det er hun eller han, det er jo samme det. Men i hvert fall,
Så du ser dette mennesket som ligger der bare helt, altså sitter egentlig ved Jesu føtter på siden med hodet i fanget hans. Der er han i all sin stråleglans, i all sin hellighet. Så du spør, hvordan i alle dager kom du inn hit? Hvordan fikk du den plassen her at du kunne ligge der tett inntil på han som er hellig og rein, ikke sant? Som stråler på den måten. Hvordan i alle dager har du sniket deg inn her? Det er mer sånn jeg oppfattet denne dialogen, eller hvordan dette synet var. Og så løfter dette mennesket hodet og ser på henne og svarer. Og dette ble jo fortalt på engelsk, og for meg så ble det så utrolig, og jeg kjenner det. Jesus. Dette mennesket løfter hodet og sier på engelsk, I just loved him. Jeg bare elsket ham. I just loved him. Jeg bare elsket ham. Og jeg kjenner det. Det slår meg så ut i all min streben etter å berøre ham. Det slår meg så ut i det hjertet at I just loved him. Det er alt. Jeg bare elsket ham. Det er der han vil ha oss. Ikke at vi bare skal være der og være der og være der og være der og være der, fordi at vi har ting å gjøre, men hvor skal vi finne vår styrke da? Hvor skal vi finne styrken? Skal vi finne det i alle våre greier med at vi tjener og styrer ordentlig? Skal vi finne styrken hos ham? Hos ham. Hos Jesus, bare hos Jesus. Det eneste han sier er, jeg elsket deg først, og jeg ga deg kjærlighet til å elske meg tilbake. Og det er billetten inn i min herlighet, inn i mitt hjerte. Du kan ikke fortjene det. Du kan ikke jobbe for det. Du kan ikke tjene. Du er ikke en tjener. Du er ikke en slave. Du er ikke liksom husfolket. Du er verdig fordi han har sagt at du er verdig til å komme hele veien inn. Og nøkkelen er at du bare skal elske ham. Sier ikke Bibelen det da? Det er betalingen som ble sagt her. Det er det han vil ha tilbake. At du elsker ham med alt du er, alt du har, alt du tenker, alt du gjør. Det er bare så enkelt og så vanskelig. Vi elsker ham. Men vi ønsker at vi elsker ham, så ønsker vi å vise det ved å gjøre en masse greier. Men han sier, kom! Jeg skulle så ønske at Guds folk tørte å komme. Uten all stafasjen, uten all greiene av alt vi har fått til å se. Nå har jeg gjort det, og jeg har gjort det, og jeg har gjort det. Ja, vi gjør det og det. Men fordi han elsker oss. Fordi vi elsker han. Det er det som driver oss. Det er Guds kjærlighet som driver oss til å gå ut og formidle hvem han er. Hvis folk på pubber og barer og kaféer og teater hadde visst om denne dimensjonen av å vandre med Gud, så hadde de kommet løpende og sagt, jeg vil ha det. Det vil jeg ha. Jeg vil ikke ha alt dette der, kjære venn, disse slitne kristne som bare peser og puster og Gud. Og så, vil du ha det? Nei, takk, jeg har nok stress. Vi står og gråter, hvis vi bare hadde, så spør vi, vil du ha det her? Nei, takk.
Nei takk. Men hvis vi kan snakke om denne dimensjonen hvor du får lov å være tett inntil han som er hellig og rein, du kan få lov til å hvile hodet fra ditt eget strev, og så kan du finne styrke til å gå ut med han. Det er klart at det er jo dette mennesket var jo nesten skjult i hans herlighet. Det var ikke før mennesket reiste opp hodet og begynte å si «I just loved him». Da ble det synlig. Jeg har så lyst til å være der. Ikke bare være der og være der og være der og være der og være der. Forstå meg rett. Men ut ifra en posisjon av å være inntil han som er majestet, som har alt jeg trenger. Han er min kilde, han er din kilde. Ut ifra denne posisjon, så står det fra Bibelens side, så står det faktisk at jeg kan regjere med han. Jeg kan få instruksene mine fra ham, og så kan jeg gå ut, og så kan jeg utføre det han har bedt meg om å gjøre. Utifra den posisjonen så finnes det ikke frykt, det finnes ikke noe frykt i kjærligheten. Den fullkomne kjærligheten, det er Kristus, driver frykten ut. Jeg har kjempet for å forstå, jeg synes det har vært, ja men, det er for enkelt. Ja, men Jesus har gjort det så enkelt at selv en dåre skal kunne få lov til å komme krabbende inn og lene hodet i fanget hans og si, Herre, jeg får det ikke til. Men virk du i meg og gjennom meg, og la meg få lov å preges av deg, sånn at mennesker får se deg. Hæ? Kjære Gud. Det er ikke dette du får på svære konferanser og ting og tang. Det er ikke dette du får. Du får A, B, C, 8, 10, 12. Gjør ditt, gjør datt, gjør sånn, gjør slik. Og Jesus han sier, kom! Alle dere som har tunge byrder å bære, kom! Ta mitt åk på dere. For mitt åk, det er ganglig. Det er ikke Det er lett. Fordi han har elsket oss først. Fordi han har sagt velkommen inn. Velkommen hjem. Om vi bare får se han. Det er bare det som kan tilfredsstille vår sjel. Og det er bare det som kan tilfredsstille sjelen til de der ute som leiter og lengter etter sannheten. De ønsker, de leiter etter kjærlighet. Og du, verden og mye rart har blitt ut av det. Det er jo så mye kliss, det er blitt pervertert og ødelagt alt sammen. Det er jo kjærlighet, vet du. Det er kjærlighet. Det er kjærlighet. Men Guds kjærlighet, den er ren. Den er hellig. Og det er ikke noe søtsuppe, for det er den kjærligheten. Den reiser deg opp ifra det møkka du sitter i. Og så reiser deg opp og putter deg inn i hans herlighetsglans, så du kan lyse av ham. Så trenger du ikke å ta deg sammen. Halleluja! Jeg klarer ikke å ta meg sammen mer enn 3 sekunder i slengen. Jeg prøver, men det hjelper ingenting. Hver gang jeg prøver, så detter jeg jo heller fra hverandre. For det er ikke noe annet liv. Og tenk hvis de visste. Vi kommer med en pekefinger. Gud er sinnet på deg. Han er ikke det. Han sendte sin sønn til soning for all verdens synd. Og Jesus tok all straffa. Jesus tok all straffa. Alt sammen. I sin kjærlighet så valgte han å bli korsfestet. I sin kjærlighet så valgte han fordi han så deg og meg. Og sånn, jeg elsker deg så høyt at jeg er villig til å gå gjennom det her for at du skal være fri. Til frihet har Kristus frigjort oss. La dere derfor ikke legge under det åket, ta ikke, smak ikke, rør ikke. La ingen legge åk på noen av dere og si at nei, du er ikke bra nok. Jesus sier du er bra nok. Han sier, kom inn her. Kom inn her. Kom inn i det aller helligste. Kom inn for meg. Og jeg skal si, hvis du lever livet ditt derfra, så oppfører du andres. For vi blir forvandlet i hans nærvær. Fra herlighet til herlighet, står det. Om nei, kjære, skal vi ha herlighetsteologi? Ja, takk. Ja, takk. Hans herlighet, ikke vår.
Hans herlighet. Når den får prege oss, den får forme oss, så blir vi kjærlighetsvitner, som ikke bare er supp og supp og gir den andre kinn og lar folk få delge til oss, men vi kommer i hans kraft, vi kommer i hans kjærlighet, og når vi ser folk som er syke, så drives vi av ånden. Vi drives av hans kjærlighet. Jesus kunne ikke gå forbi en eneste syk en uten at han måtte bare elske ham til livet. Stakkars enka som prøvde å begrave sønnen sin på utsida, men når Jesus kom i nærheten, så bare kapuff, så bare elsket han denne gutten til livet. Jesus taler ett ord, og så begynner hjertet å banke, så blir det liv. Hvor er jeg, kjære tid? Men det er sånne grunnvoller som jeg synes, som jeg savner. Folk vet ikke hvor høyt de er elsket. De vet, og de behandler mennesker deretter utifra sin egen oppfatning, og hvordan de ser seg selv, så behandler de andre på den måten der. Det er ikke noe problem. Når du vet hvem du er, så er det ikke noe problem for deg å sette deg ned med hvem som helst. Og sier at jeg har ikke skjønt det jeg, men jeg kjenner en som kan dette. Kan jeg få presentere deg for ham? Jeg er ikke det, men jeg bare tenkte, Jesus, strekk meg, strekk meg, strekk meg, sånn at jeg kan lyse av deg. Strekk oss. La menigheten ikke bare være en oppsamlingsplass for sure kristne. La det være en oppsamlingsplass for mennesker som kommer utenifra og inn og kommer hjem. Ja, de får komme hjem. Høy, det er varmt her. Jeg vet ikke om jeg tør å gå dit. Jo. Ruths bok. Hjelp meg, Jesus. I Gamle Testamentet finner vi Ruths bok. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg synes det er viktig å vente på hverandre så alle kan få finne fram, sånn at de som ønsker det kan få se i Bibelen sin. Vi har tid til det, sant? Jesus. Hvem var Rutt? Rutt var ei som ikke hørte til. Hun hørte ikke til de utvalgte. Hun hørte ikke til
de menneskene som var Guds utvalgte, hellige, fine folk. Rutt var så viktig for Gud at han sendte en hel familie ut av den trygge zonen av Betlehem, brødhuset, for å finne en. For historien jo så at det var jo hungersnød i Betlehem, og Betlehem betyr blant annet brødhuset. Og det var hungersnød, så Naomi reiste ut derifra, fordi det var ikke noe å få hjemme. Så hun reiste ut i Hedningeland sammen med mannen sin og sine to sønner. Hun var jo av rett slekt og av rett alt mulig rart. Og så der ender det jo med det at sønnene gifter seg. Det to sønner, og de gifter seg med to damer. Og den ene vi følger her Ruth. Vi vet ikke så mye om hvor hun kom ifra, men vi vet i hvert fall at hun ikke kjente den levende Gud. Hun var i et hedningeland hvor det var avgudsdyrkelse, og det var andre skikker. Hun var oppdratt på en helt annen måte enn folka som tilhørte Gud. Men så forelsker hun seg da i denne gutten. Og så blir det giftermål. Og så skjer dette tragiske. At både mannen til Naomi og sønnene, de dør. Så Naomi sitter igjen der som en bitter dame. Hun bitter. Så Naomi, hun sitter der på en måte, å nei, uffa meg, jeg mistet alt, hvor min Gud, sutter og klager, da. Og det mange som gjør det. Fordi at ting har skjedd, og ting ble ikke sånn som du hadde tenkt. Og Ruth sitter da med en bitter svigermor. En skikkelig bitter svigermor. Som bare sutrer og klager og syter. Og har ingen tanke for å prise Gud, skulle man tro. Og tenker, ja, ja. Så da hører jeg rykter da, om at, jo da, nå er det brød å få i Betlehem igjen. Så da reiser jeg hjem igjen. Og det er bra. Det er godt å ha vett å komme hjem. Og der har vi da Ruth. Vi skal være i kapittel 1. Vi kan lese litt. Skal vi gjøre det? Takk, Jesus. Fra vers 7. Hun dro bort fra det stedet hvor hun hadde bodd, og begge svigerdøtrene var med henne. Mens de nå gikk frem etter veien for å vende tilbake til Judas land, sa Naomi til sine to svigerdøtre. Vend nå om og gå hjem igjen. Vær til sin mors hus. Måtte Herren vise godhet mot dere som dere har gjort mot de døde og mot meg. Herren gi at dere må finne et hjem, vær i sin manns hus. Og hun kysset dem, men de brast i gråt og sa til henne, nei! Vi vil følge deg tilbake til ditt folk. Da sa Naomi, vend tilbake, mine døtre. Hvorfor vil dere gå med meg? Har jeg enda sønner i mitt liv som dere kunne få til menn? Snu om og dra hjem igjen, mine døtre. Jeg jo for gammelt å bli gift, og om jeg tenkte jeg har enda håp, ja, om jeg allerede i natt fikk en mann og så fødte sønner, så skulle dere da vente til de blir voksne? Skulle dere stenge dere inne og ikke få dere menn? Nei, mine døtre, det er mye bittrere for meg enn for dere, ettersom Herrens hånd har rammet meg så hardt. Stopp der. Vi skal videre, men bare... Denne bittre svigermoren hadde gode argumenter. Veldig mange ganger så er det veldig gode argumenter for å snu og gå tilbake. For å gå tilbake på det du har sagt, gå tilbake på det du har lovet, gå tilbake og tenke, ja... Ja, det var jo egentlig lurt det hun sa da. Og hun er jo bitter, og hun er jo ikke noen egentlig å følge etter. Og det er jo klart, det er jo ikke noe, dette er jo ukjent det hun skal inn i, det er ukjent for oss, og vi har jo bra her. Altså argumenter som mennesker kan komme med, kan få deg til å snu. Når egentlig Gud har andre planer. For jeg er overbevist om
at Gud gjorde det så, selv om ikke det så sånn ut, så ikke ut som en velsignelse, men jeg tror Gud gjorde det så at Moab, folket fikk lov å møte ham ved at det ble sendt noen ut av menigheten og inn i hedningeland for å finne den ene. Og vi tenker liksom, ja, hør hvor det stormer der ute. Her er det fredfullt og tyst. Men jeg tror Gud gjennom omstendigheter noen ganger driver oss ut, og vi forstår det ikke. Vi tenker, Gud har straffet meg. Men så har han egentlig sparket deg i rumpa. For å nå én sjel. Én sjel. Jesus. Oi, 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 oi. Så Orpa da, den andre, de lot seg overtale. Så hadde. Men Rutt, hun var en annen ånd, med liten å. Hun klinga seg til Naomi. Altså, jeg har en svigermor, jeg har ikke klinga meg så mye til henne. Det liksom ikke naturlig for meg. Og hun var en vanvittig nydelig dame, men det å klinge seg til, jeg tenker, det var da voldsomt da. Klinge seg til svigermor, jeg vet ikke om noen av dere som har svigermødre gjør det. Men altså, det er liksom ikke det mest naturlige, og i tillegg så er det bitter, og sur, og sinna, og har gode argumenter for at du skal holde deg unna. Men Rutt, hun klinga seg til det. Vers 15, da sa hun, altså noe med, du ser din svigerinne, vend tilbake til folket sitt, og til sin Gud. Vend nå du også tilbake, og følg din svigerinne. Men så kommer det her. Men. Takk Gud for. For menn. Ja, det jo. Ruth sa. Prøv ikke å overtale meg til å forlate deg og vende tilbake. For dit du går, vil jeg gå. Og hvor du blir, der vil jeg bli. Ditt folk er mitt folk, og din Gud er min Gud. Og hvor du dør, vil jeg dø, og der vil jeg begraves. Og måtte Herren la det gå meg ille både nå og senere, om noe annet enn døden skulle skille meg fra deg. Da Naomi nå så at hun var fast i sitt forsett om å gå med henne, holdt hun opp med å tale til henne om det. Og så gikk de begge videre, til de kom til Betlehem. De begynte på en reise. Jeg tenker, hvorfor skal vi følge sånne grinete, bittre mennesker? Har de noe å by oss da? Skal vi ikke bare følge etter halleluja, sjo og hei, og woho, stjerner og yippie-kajei og alt det der? Skal vi ikke bare følge de menneskene som har god frukt? Vi skal jo det, da. Men Naomi, hun er så bitter og er så sinnet og frustrert. Og var nesten så var ikke noe Guds tro selv en gang. Jeg sa han, ja, ja, jeg får klore meg tilbake til det. Noen får ta tak i meg. Da. Men altså, denne Guden min, han er ikke noe... Liksom, ikke følg etter meg, altså, for jeg har ingenting å gi deg. Men det er noe med den der... Det hjertet til Rutt. Og hvis du klarer å se paralleller og er interessert i dypdykk, så se det som bruden. Se det som de... Guds forlovede, Jesu forlovede, for bruden og alle de tingene der. Det er bare sånn for deg som er spesielt interessert. Gud hadde en plan. Han tok henne ut av det som var kjent. Det som var trygt. Han ga henne muligheten til å si nei, jeg vil ikke. Og ga henne muligheten til å ta en høy bekjennelse. Dit du går, vil jeg gå. Uansett, din Gud er min Gud. Jeg følger deg. Ja, jeg ser, men jeg dømmer deg ikke. Jeg kritiserer deg ikke. Jeg ønsker ikke det. Jeg gir mitt liv, legger det ned, og jeg følger etter deg, for jeg vet at du har noe jeg må ha. Jeg skulle ønske vi hadde mer sånne grunnvoller, sånne hjerter, sånne bekjennelser, som ikke bare er høye bekjennelser, men hun faktisk fulgte opp, hun fulgte etter, og hun ble med. Og det som da igjen skjer,
Det er jo det at hun kom jo da inn på fremmed land, med fremmed språk, fremmede kulturer, fremmed gudsliv, alt er fremmed. Og hun vet ikke riktig hvor hun hører hjemme henne antageligvis, annet enn at hun bare klynger seg til svigermor og sier, lær meg, vis meg. Og svigermor er villig til å lære opp i skikkene. Lære opp i hvordan Guds ord skulle fungere. Lære opp denne dama som ikke vet noe som helst, men som bare vet i hjertet sitt, jeg må følge etter deg, for du har svaret. Så går hun der, og så får hun instrukser, og etter hvert da, så blir det sånn at hun blir ledet da, hun får jo forbønder og alt, og så blir hun ledet inn i en posisjon hvor hun får lov til å være på et sted hvor hun får lov til å dilte etter sammen med tjenestefolket. Så tar hun opp liksom litt aks her og litt aks der, og så får hun favør. Plutselig så har hun favnen full av alt mulig, og tenker, ja, oi, ja, og kom hjem til svigermor, og svigermor skjønner, dette er Gud. Dette er Gud. Når du får favør, så dette er Gud. Dette er Gud. Hun skjønner at her er det noe, og heldigvis så har øra, og de er planta der fortsatt, så hun forstår og hører antageligvis fra den levende Gud, som sier at det løseren eier det stedet du går på. Så denne bittre svigermora, jeg tror det skjedde noe med hjertet hennes. Jeg tror noe skjer underveis her når du får lov å være i fadershuset og får lov til å trene opp en nyfrelsten. Det gjør noe med deg, skjønner du. Når du går sammen med noen som ikke har gått med Gud alltid. Det gjør noe med deg, det preger deg. Det holder deg fresh, det holder deg ung, det holder deg i ånden. Det holder deg våken. Du holder deg ut av dette stive vannet. Det gjør, det trigger deg til at, oi, kanskje jeg må fortelle hva Gud har gjort for meg. Kanskje jeg må lære opp, kanskje jeg må disippelgjøre for eksempel. Hallo? Hun var ikke så villig sånn med en gang. Men hun begynte å forstå at dette er Gud. Tenk om hun hadde sagt, nei, jeg har mer enn nok med mitt. Nei, rota ut på åkeren du og stell deg selv. Det går fint. Jeg sitter her, ja. For her er det så koselig. For hele denne prosessen med hvordan dette mennesket kommer, det er sånn jeg kjenner på en måte, jeg kan kjenne igjen så mange mennesker i det, jeg kan kjenne igjen meg selv i det. Så kommer hele denne reisa hvor det er, ikke sant, at har du lyst til å lese mer i Bibelen? Ja. Naomi, svigermor, har tydeligvis vært og snakket med faderen. Så sier hun at du kan jo ikke være hos meg resten av livet. Jeg må jo koble deg på han som er sterkere. Jeg må koble deg, ikke sant? Du må ikke koble folk på deg. Du skal koble dem på Jesus. Du skal koble dem på han som har alt. Så i kapittel 3 så får hun instrukser. Så Naomi forteller ganske tydelig. Vi kan ta fra vers 3 da, bare for å få detaljene inn her. Nå skal du vaske deg, og salve deg, og kle deg, og gå ned til treskeplassen. Men gi deg ikke til kjenne for mannen før han er ferdig med å ete og drikke. Dette er da Boas. Kapittel 3. Når han så legger seg, skal du merke deg stedet hvor han legger seg. Gå så dit bort og slå opp teppet ved føttene hans, og legg deg der. Så vil han selv si til deg hva du skal gjøre. Hun svarte, jeg skal gjøre alt det du sier. Da fikk jeg velsignelsen. Velsignet være du, Herren min datter. Så hun får mer instrukser, ikke sant? Og så skjer det da at, jeg vil se, hvor er vi? Der. Vers 14. Så ble hun liggende ved føttene hans til om morgenen. Da sto hun opp før folk enda kunne kjenne hverandre. For han sa det må ikke bli kjent at kvinnen kom hit til treskeplassen. Og så sa han, kom hit med den kåpa du har på og hold i den. Og hun holdt i den, og han målte opp 6 mål bygg og la det på ryggen hennes, og han gikk inn. Og han gikk inn til byen. Da hun kom til sin svigermor, spurte hun, hvordan har det gått deg, min datter? Og hun fortalte henne alt det mannen hadde gjort med henne. Jeg bare stopper der, for egentlig så burde du lese hele. Men du ser, denne handlingen
av å legge seg ved føttene. Ga henne muligheten til å komme nærmere, men også til å motta ham selv. Boas et bilde på Kristus. Boas et bilde på Faderen. Boas et bilde på han som har absolutt alt tilgjengelig. Hvordan komme inn og få favør hos han og være som en som bor i huset? Og ikke bare en som ute på treskeplassen og håper å få tak i et aks her og der. Hvordan komme helt inn? Legge seg ved føttene hans. Legge seg ved føttene hans. Og dekke seg til. Ikke si så mye, bare være. Og gjennom det, at hun fikk råd ifra en erfaren, troende gudskvinne som hørte ifra Gud, så fikk hun komme helt inn og være tett ved. Hun fikk lov til å få et møte med ham, og fikk lov til å bli behandlet med respekt. Fikk hans beskyttelse, hans favør, og så går han og gjør ting på hennes vegne, og det som skjer videre er at disse gifter seg, og hun har alt tilgjengelig. Alt tilgjengelig. Absolutt alt. Jeg vet at mange sier, Solfrid, du maser bare på dette, ned ved Jesu føtter, ned ved Jesu føtter, ned ved Jesu føtter. Ja! Det ingen annen vei inn til Faderens hjerte enn å ydmyke seg. Ikke kave seg, breske seg, se hvor flink jeg er, jeg har så fine bønner og så ditt og datt. Det eneste veien inn er I just loved him. Villig til å slippe alt som kjent, alt som kjært, slippe det som var, det som har vært, det som du noensinne har vært, og sagt, dit du går, vil jeg gå. Hvor enn du går, vil jeg følge deg. Der du dør, der vil jeg begraves. Jeg vil være der, jeg vil være der. Jeg vil gå dine fotspor, jeg vil være der hele veien. Det aktiv bestemmelse, så må du gjøre det du har sagt. Hvor mange ganger har vi ikke stått og lovet Gud alt mulig rart? Halleluja, kile på ryggen og alt mulig rart. Men det på tide å gjøre noe med det du har fått, som det kom i budskap her også. Han har gitt oss absolutt alle ting. Men det handler om det at du må komme nær nok. Ikke kave, ikke stresse ut i forgården. Kom nær nok til å høre han snakke til deg. Det han sier dere, gjør det. Det han sier deg. Hun fikk instrukser her, Rutt, ved føttene til Boas. Instruksene hennes. De var ikke sånn, ja, han sa det sånn og sånn, de og de har sagt det, og jeg har hørt det, og det har blitt profetert over meg, og det har blitt profetert over meg. Ja, men så handle på det da! Det skjer ikke, dette er ikke skjebnetro, at ja, det har blitt profetert over meg, så det kommer til å skje. Nei, du må ta skrittet! Du må gå ut av komfortzonen, du må bevege deg inn i det. Hvis Gud har sagt til deg at du skal gjøre noen ting, så gjør du det! Hvis han har sagt til deg, la oss si han har sagt til deg at han skal bruke deg til lovsang da. Ja, men så lær deg nå å synge da i det minste. Meld deg på et kurs. Gjør noe. Ikke bare en dag skal Herrens ånd komme over meg. Og jeg skal stå på store. Og så kan du ikke en rein tone en gang. Meld deg på et kurs da. Gjør noe. Så kan Gud ta det lille du gjør. Og så kan han gi sin salvelse til det. Og så kan han forløse det. Det er sånn, ikke sant? Ja, ja, vet du, ja, jeg vet jeg må lese Bibelen, men... Ja, men så les Bibelen da! Ja, men jeg skjønner ikke et skvatt, jeg gjør det nå! Det står da vel ikke det at du skal få lov å lese den hvis du skjønner alt? Det står, ditt ord er en lykte for min fot. Det betyr du ser etter hvert som du beveger deg, så ser du, får du litt lys, og litt lys, og litt lys, og litt lys. Har Gud sagt, gå og legg hendene på de syke? Ja, det var fint. Nei, så flott. Send noen andre. Ja, men hvis han har sagt det til deg, ja, så finn noen å legge den labben på da. Begynn med bikkja di, hva som helst, jeg vet ikke, men gjør det da. Ikke sant, det er sånn. For Jesus har sagt, han som stråler i all sin herlige glans, han sitter på tronen, han er majestet, han har gitt oss all makt med seg, og han har sagt, gå ut. Gå ut,
Ja, å, Gud sa gå ut. Og vet du det? Ja, og det en dag. Når jeg bare kjenner, og når jeg bare føler, og når jeg bare erfarer, og jeg opplever, og når jeg har hele verktøykassa mi full med nådegaver, da! Står ikke det? Jesus han sier, dere kaller meg Herre. Men dere gjør ikke det jeg sier. Jeg tror ikke han sier det med en fordømmelse, men jeg tror han sier det med en sorg. Jeg tror han sier det med en sorg. Til og med faderen roper ifra himmelen, dette er min sønn, den elskede, hør ham! Og vi, ja, jeg hører hva du sier, men... Eneste måten du kan bli sterk nok til å gå ut, er ved å komme inn og være ved hans føtter, ved i hans nærvær. Det er den eneste måten, og det er det vanskeligste du kan be en kristen om. Hadde jeg sagt til deg at hvis du går bort i hjørnet der, sånn, ber ned ved Bjørn Robert der, og så steller du deg på huet, så står du der i 3 timer, da skal du få akkurat det du ber om. Jeg tror det har vært kø der nede. Jeg hadde rivet over ende, enda han er en stor personlighet. Jeg hadde rivet over ende for å komme bort til det hjørnet, for at hvis jeg bare gjør akkurat det, da! Men å si noe så enkelt som at legg deg ved beina hans, bre teppe over deg. Ikke Bjørn Roberts bein da. Du kan godt prøve da, men det er Jesus. Og så mange som sier til meg at ja, Jeg skulle så gjerne vært i det og det, men altså, vet du hva, den menneske, det person, og den person, og den person, og det og det, og ah, nei, ja, han er så bitter, og hun er så sinna, og ditt og datt. Ja, og så, hva har du med han å gjøre? Følg du meg, sier Jesus. Følg du meg. Og så velsigner vi de. Og så lar vi Gud bruke dem sånn som han vil. Og så følger vi ham. Følg meg, sier han. Ikke se deg til høyre eller venstre. Følg meg. Og han har alt vi trenger. Han er kledd i herlighet. Han har absolutt alle ting tilgjengelig. Men det er sånn, ja, nei, men off for meg, jeg vet ikke, det var så vanskelig, det kan ikke du liksom gi meg det da. Men du gå da. Gå du. Be for meg du. Åge Åleskjær, han sa en utrolig nydelig setning som satt seg godt fast i hodet på meg. Han sa, be selv din latans. Ja, det er godt du ler, for jeg vet faktisk det er mange som blir fornærmet av det. Blir du fornærmet med det, så er det på tide med litt ild og få svidt litt kjøtt. Og ha skikkelig grillfest. For det faktisk så er det sånn. Vi vil ikke gå den veien. Vi ønsker ikke det. Vi vil at noen andre skal gjøre det for oss. Og ja, vi skal stå sammen og be. Ja da, det to og tre blir enige om alt det der greiene der sånn. Men du skal komme inn til han, og så skal du få, og så skal du ta med det du har fått, og så skal du gi det ut. Og hva er det du har fått? Men du har fått det som er mest verdifullt. Så blir de stående, disse tre. Tro, håp og kjærlighet. Men størst blant dem er kjærligheten. Har du fått kjærlighet, gå ut og elsk noen. Elsk dem, sånn som Jesus har elsket deg. Elsk dem til livet. Elsk dem til at de kjenner at de blir tatt vare på. Hold armene rundt dem. Klem dem, ta i dem, løft på dem, rubb dem, gjør hva som trenger. Men elsk dem tilbake til livet. Elsk hver kristen. Hallo! Det er greit for en tigge på gata. Ja, så flott. Det er lettvint. Men å elske en kristen som du ikke kan fordra. Ja, vi må være ærlige. Det er, vi fordrar ikke alle. Men å tjene den, og så Id snakker om dette her med å velsigne noen. Ja, det er lett å velsigne noen hvis de sier at de har dårlig råd, men hvis de har nok, så er det, nei, du har ja, men nok, så du kan heller velsigne meg. Prøv!
og gi en kjærlighetsgave, kanskje økonomisk, til noen som faktisk har penger. Se hva det gjør med dem. Det smelter ned hjertet. Så de også blir givere. Jeg må passe på klokka. Jesus. Jesus. Er det så vanskelig bare å elske ham? Ja, men det det som billetten inn. Det det som å ta imot hans agape. Så vi har agape å gi. Og agape betingelsesløs kjærlighet. Og da pisker du ikke folk inn i Guds rike. Du skremmer dem ikke inn. Det Guds godhet som driver til omvendelse. Da spytter du ikke på dem. Da gir du dem en klem. Jeg hadde en kar, jeg trenger ikke å liksom legge det ut, men det god tid siden da. Vedkommende hans, han hadde vel misforstått, jeg vet ikke, men han snakket så mye stygt om meg, og han delte det rundt forbi. Og det var løgn da, men det har jo ikke noe å si det igjen. Altså, når folk begynner å snakke, så det ingen som bryr seg om det løgn eller sannhet, vi bare tar det. Og jeg kjente først at det stakk. Jeg tenkte, Gud, det urettferdig. Ja, det stemmer jo ikke, det ikke riktig, det ikke sånn. Liksom, Gud, nesten liksom, Gud, ta han! Men så, og så hadde jeg lyst til å fylle risten, og så hadde jeg lyst til å tenke, når jeg bare treffer på deg, så skal jeg jammen fortelle deg, at du skal fortelle deg at det var hallo. Ja, og jeg var i min fulle rett. Men så det en høyere vei. Så var jeg på et sted, så jeg tenkte, kanskje han kommer dit. Så jeg ba, jeg sa, Herre, send han. Send han. Ikke for at jeg skal konfrontere han, men send han, så jeg får se han i øya. Og når han kommer inn, så kjente jeg liksom bare den her, og nå høres jeg fryktelig heldig ut. Jeg beklager, jeg ikke så heldig hele tiden, altså jeg ganske umulig. Men akkurat i dette her, så kjente jeg bare det at jeg hadde bare lyst til å gå bort og gi en klem. For at alt tilgitt på korset. Det tilgitt allerede. Vi vandrer i tilgivelse. Men selvfølgelig hadde du lyst til å si til henne. At du vet hva, jeg synes du godt kan rette opp i dette her. Jeg ville jo gjerne kanskje at han skulle bekjenne for meg da. At han hadde, ikke sant? Ja, kunne jo godt gjøre det da. Ja. Men han gjorde ikke det. Han gjorde ikke det. Men jeg fikk lov å sitte og prate med henne. Og han smelta og smelta. Det var en så god samtale, så det var sånn, det det jeg husker fra det møtet. Det var bare en sånn velsignelse å få lov å kjenne, fordi Jesus har elsket meg først, så trenger ikke jeg å slå noen. Jeg kan bare elske og tilgi og leve og vandre. Og i det så blomstret jo han. Smilet kom tilbake, farven kom tilbake. Og bare sånn, jeg tenkte, nei, jeg trenger ikke at du ber om unnskyldning for noe som helst, for det jo ikke nødvendig i det hele tatt, for du har jo elsket av Faderen, så jeg elsker deg. Og sånne ting. Du får lov å være inne i det aller helligste. Og du kan være den. For dette mennesket som var snakket om, som lå der med hodet i fanget til Jesus, det var navnløst. Det sånn som jeg vet ikke om det var mann eller dame, jeg vet ikke. Men jeg håper det var en av dere. Og jeg skulle ønske det meg. Jeg håper virkelig det at hvis jeg får lov å se det der en gang, at det ansiktet som skal løfte seg og se på meg, skal si, jeg bare elsker ham som fred. Og så håper jeg det plass så at jeg også kan få lov å ligge der. Og Jesus har et stort fang. Og så samler han oss. Og så gir han et budskap til å gå ut til en døende verden. Hvor vi hans lys. Hvor vi hans kjærlighet. Hvor vi hans kraft.
hvor vi er den som elsker mennesker inn I Guds rike, og elsker dem inn, og elsker dem inn, og elsker dem inn. Hele veien så skal de bare dras inn av Faderens kjærlighet. Det var den som korsfestet Kristus, så ja, den litt voldsom. Ingen har større kjærlighet enn den som legger sitt liv ned for sine venner. Jeg kunne gitt deg 8 punkter til ditt og 19 punkter til datt. Men det hjelper ingen verdens ting. Men grip tak I det han har gitt deg, det han har sagt deg, gjør det. Begynn med det. Kjenner du at du har et kall, kjenner du at Gud har en plan over livet ditt, så begynn. Har du lyst til å male? Kom deg på et kurs. Ja, men det ufrelste der. Halleluja. Halleluja. Kristne alt for opptatt av å gjøre ting bare med kristne. Kom deg ut, ta et kurs. Lær deg treskjæring eller et eller annet. Bare bli vær der hvor folk Ta deg et kurs på et eller annet vis. Gjør noe. Beveg deg. Så vil alt bare legge seg til rette hele veien. Innta Boasplassen. Kanskje dere menn synes det rart. Skal jeg ligge der, liksom? Kjære tida, han vasker beina, liksom. Dere kanskje litt der, men det finnes ikke noe vakrere for meg enn å se en mann som bøyer seg for Kristus. Og som villig til å skru av muskulaturen og skru av hjernen. Og bare si, her jeg. Her jeg. Og bare legger seg ned framfor ham I ydmykhet. Jeg har sett det noen ganger, og det det vakreste. Av det vakreste. Av det vakreste. Av å se menn I tilbedelse. Det gir meg den dypeste respekt for menn. Når menn reiser seg I den posisjonen de gitt. Ikke den de har tatt. Åh, jeg kunne preka til I kveld, tror jeg. Men jeg må stoppe et eller annet sted. Det si som Reinhard Banke. Det han sier. Are you happy? Jesus ikke opptatt av hva du holder på med I alt mulig rart. Han synes det flott, han stolt av deg og alt det der. Men han sier, I just want to be with you. Jeg vil bare være sammen med deg. Hallo! Kom! Så, ja, men jeg skal bare... Ja. Det ikke noe ja, men det amen. La det skje. Ja, men jeg får det ikke til. Jeg skal hjelpe deg, jeg sier. Han god sånn. Det dialekten min, da. Jeg skal hjelpe deg, jeg. Vi lar det være åpen for forbønn, eller hva som helst, bare det, hvis du ønsker å sitte med ham, hvis du ønsker, uansett, vi lar alltid det være åpen. Du trenger ikke ha noe, hvis du ønsker forbønn, du trenger ikke ha noe med noe av det jeg prekt å gjøre. Hvis du bare tenker, I dag, jeg må bare ha forbønn. Det noe helt annet, men det passer jo ikke inn I hva Solfrid sa. Og hun, jeg vet ikke hvor mange ganger liksom, jeg har sittet og tenkt, nei, de inviterte ikke på det, da kan ikke jeg gå fram. Eller hvis det har vært liksom sånn, ja, nei, altså hvis du har syndet, liksom, nei, da kan jeg I hvert fall ikke tenke på, ikke sant, da tror alle at det noe. Altså, den her, men det jo samme hva det hvis du bare har lyst til å ha omsorg. Har lyst til å bare være innenfor troen, har lyst til å motta en klem fra Jesus, ja. Det trenger jo ikke verre noe hver gang, da. Så det kommer til å være åpent her, at det mat klokka 2, så du har god tid. Og så ber vi for og med hverandre, og så har vi liksom egentlig, jeg tror vi bare har lovsang på boks, jeg ikke helt sikker. Men den å bevare, den jeg vil du skal gi en respons på den invitasjonen som jeg føler han la I hjertet mitt. Om å komme nærmere. Komme tettere innpå. Våge å gå forbi alt det kaoset hvor du liksom men liksom bare kom og bare faller ned for ham. Og så skal han gi deg det du trenger. Fordi vi ikke bare her som et oppholdsrom, vi her faktisk fordi at vi skal forløse hans herlighet.
uansett hvor vi går. Herre Jesus, Herre Jesus, ikke engang å elske deg får jeg til selv. Men fordi du har elsket meg først, og du har utøst din kjærlighet i hjertet, så ber jeg deg, Herre, om at jeg må få lov til å bruke den kjærligheten som du har gitt meg til å elske deg tilbake. Den rene kjærligheten. Herre, må du bare øke min evne til å ta imot mer av vissheten om at jeg er elsket, sånn at jeg har noe å gi tilbake til deg. For uansett hvor mye jeg prøver i meg selv å elske, og så er det liksom, jeg rekker ikke opp. Jeg rekker ikke fram. Men din kjærlighet, den strekker seg ut i hele nasjonen, i hele verden. Den har ingen grenser, så jeg vil ha den, Herre. Sånn at jeg kan elske deg tilbake. Hjelp oss å ta imot og tro at vi er elsket og oppføre oss deretter. Hjelp meg, Jesus, til å vandre enda sterkere i denne kjærligheten som sletter ut en mengde synder. Men som også er ren og rettferdig og som taler sannhet. Hjelp oss, Herre, til å bli preget av deg og ligne litt mer på deg. Og ikke bare være opptatt av alt vi skal få og alt vi skal ha, men å være opptatt med deg. Herre, må du bare fortsette å berøre oss. Hjelp oss til å stoppe opp og ta imot det du ønsker å gi oss. Så hjelper oss til å bare hver dag starte på blanke ark. Glemme det som ligger bak. Strekke oss ut etter det som ligger foran. Herre, gi oss å gjøre det, for vi klarer ikke det heller. Du får hjelpe oss der vi er i vår hjelpesløshet, og så får du få all ære. La oss leve i oppstandelseskraften, Herre. Og være sterke i deg. Så ber jeg, Herre, om at du skal fylle oss med den kjærligheten som driver frykten ut. Den fullkomne kjærligheten fra Faderen, som driver frykten ut. Så at vi ikke er mennesketjenere og øyetjenere, men vi er faktisk tjenere av deg, Herre. Og vi lyder deg mer enn mennesker. Og hjelp oss å tilgi enhver sur og bitter svigermor eller andre ting. Og følge deg. Yes, no. Amen. Just be